Elvis historie, men Ylvis lever. Først en liten smakebit. Hallo. Okay. Hei. Hei, hei. Mitt navn Reidun Meråk dos Santos, og jeg kulturkoordinator, da. Ja. Jeg og Raoul, det samboeren min altså, han kommer fra en liten landsby som heter Sabendo Andar, ligger ca. 12,5 kilometer utenfor hovedstaden i Ecuador. Quito. Ja. Ja, vi så det første programmet. Vi gjorde det. Jeg innrømmer det. Og det tok ikke lange stunder så før Raoul sto, klar med ei rykende fersk protestvise i handa. Jeg har ikke lyst til å si noe mer. Jeg sier tusen takk for meg. Mitt navn Reidun Meråk dos Santos. Og vær så god til Raoul. Samboeren min altså. Han kommer fra en liten landsby som heter Sabendo Andar. Ligger cirka 12,5 kilometer. På hvor dette bærer skal vi få høre mer om noen minutter, men først. Velkommen til Humorekstra, Bård og Vegard Ylvisaker. Tusen takk. Ja. Eller duoen Ylvis, som er artistnavnet deres, og dere har det vel ganske greit for tiden, eller hva? Ha det fint. Ja. Stormende suksess i Bergen. Og på Riksdekkene. Ja. Ja. Jeg skulle ønske at dere var her personlig med meg i studio, for dere er jo på linje fra Bergen, som det heter, men det er så godt som det kan være, i og med at dere jobber der borte, og vi jobber her. Sånn er det. Det er helt utrolig med den EDB-en. Ja, ikke sant? Ja. Dere er brødre med stormsuksess på fjernsynet for tiden, i Absolutt Norsk. Dere har stukket av med en anselig mengde terningkast, ikke minst i de bergenske aviser, med showet Ylvis. Det samme som artistnavnet, der dere solgte 15 000 billetter og diverse ekstraforestillinger. Og tatt i betraktning av at dere er 19 og 21 år, og skriver og spiller alt selv, er jeg enig med en litt mer tilårskommende artist. Dette er jo rett og slett litt frekt! Hvor kan du være så god når du er så unge? Andre strever jo! Ja, jeg har fått det litt lett. Den skal jeg ta på min kappe, hvis det går an. Ja. Men vi har bare hatt det kjempegøy, da. Og plutselig så sa det pang. Og vi hadde jo lagt ut 8 forestillinger opprinnelig, og så ble det plutselig 50. Ja, så kjempegøy. Kjempegøy, ja. Ja. Det er det. Altså, i og med at dere er såpass nye i det ganske landet, det var et halvt år siden det begynte å ta for alvor her. Dere heter Bård og Vegard, men hvem er hvem av dere? Jeg er Bård. Ja, det. For eksempel, er det noen kjennetegn? Noen som særpreger hver av dere? Vegard, han er mørkest, så han ligner litt på en neger. Ok, ok. Og Bård da? Nei, altså, jeg er høyest. Jeg er Bård, jeg er høyest. Vegard okay. er lavest, ja. Han er Vegard. Ja, ok. Greit. Han er mest kvisa. Du, hvordan startet hele greia, og hva er det egentlig dere holder på med for de lytterne som ikke har fått det med seg? Det som egentlig var utløseren, det var et sånn skoleteater som vi begge har gått på. Mm-hmm. Fana skoleteater. Mm-hmm. Og det er et veldig flott amatørteater i Bergen. Og der drev vi på begge to. Og så plutselig en dag så kom det en snill mann, og så sa han at hei, dette var gøy. Mm-hmm. Og så begynte vi å snakke litt med han om vi kunne videreføre dette her litt grann. Mm-hmm. Og så gikk det bare slag i slag, og plutselig så var vi der. Ja. Men musikk er mye av greia deres, altså det driver med humor og musikk. Er det like viktig begge deler, det dere holder på med? Ja. Ja, spesielt kombinasjon. Ja. Det blir liksom en tredje ting som er kjempeviktig. Ja, det er ikke så dumt, kanskje det. Nei, men det er gøy med, for det er ikke så mange som driver på med sånn musikalsk humor. Nei, det er ikke det altså. Sånn at du klarer å kombinere de to, så er det egentlig litt spesielt. Ja. Synes i hvert fall jeg. Oh, wow. Ja. Og nå som dere er med på Absolutt Norsk, så har dere fått frie tøyler til å røske opp litt i det koselige programmet. Det har dere uttalt i en eller annen blekke. Betyr det at dere egentlig er litt slemme? Nei. Jeg synes ikke at vi er kjempesnille, egentlig. Ja, det synes jeg jo. Dere er kjempesnille? Ja, vi har liksom hatt et sånt mål at vi ikke skal være stygge med noen nå. Mm. I humor. For det er masse med den nye humoren. Som jo har blitt kritisert av blant annet herr Wesenlund. Ja. Han påpekte jo da at det er veldig masse sånn slem humor som går ut over, det går ut over andre folk. Ja, du gjør jo det, mye av det. Ja, mye av det. Så det var liksom et mål, i hvert fall nå i begynnelsen, at vi ikke skulle la det gå ut over noen andre. Ja, men det altså, har vi egentlig klart.
Men dere sier blant annet at Bård og Harald er noen av de dere bruker som forbilde, og de er jo ganske jævlig av og til. Ja, det er det som er greia, sant? Altså, de er forbilde, for ting som de er jo morsomt. Mm. Finn Kalvik-nytt var jo kjempemorsomt. Jeg lo mye her, men samtidig så går det jo utover folk, ikke sant? Men det er jo litt opp på grunn av sånn, du har Bård og Harald, Bård og Harald. Så likte jeg det. Kjempelikt. Ja, det er en bra morphing du gjorde. Det var litt kryptisk for meg det der, men greit nok. Jeg har forstått det slik at dere har en nesten synkron humor. Dere finter frem og tilbake til hverandre. Er det medfødt, eller er det tillært? Ja, det er mange som sier at vi kunne vært brødre. Ja, det er vel egentlig så rart med det at dere virkelig er det også. Og så har dere ganske bra musikalske og kanskje også humoristiske røtter fra deres foreldre. Nei, men det er ingen av de som driver profesjonelt, men de har alltid vært veldig flinke til å la oss ta del i musikk hele tiden, og la oss få leke oss. Mm. Og de synger og spiller hele tiden, og har det veldig koselig. Og det har vi... En vakker oppvekst. Ja, men det er flott. Men blant annet hvor dere har sveivet innom i Afrika og sånt. Ja, det har jo... Dere bodde i Afrika flere år, gjorde du ikke det? Ja, det er sant. Og det er jo litt av grunnen til at vi er så... Pene. Ja, pene. På grunn av det. Dere Ylvisene, jeg hadde jo håpet, jeg var sikker på at jeg ville komme med et bilast med instrumenter, for at jeg skjønte slik at dere trakterer en haug, og så kommer dere helt uten, det var innmari dårlig gjort. Og da må vi rett og slett ta til takke med sangnummeret Countries of the World fra Absolutt Norsk for en uke siden. Vi fortsetter der vi slapp i sted. Vær så god, Raoul! Ok, tusen takk! Thank you very much. Yes. Okay, I'm Raul. Yo quiero que tengas la harmo. Det spanska så det vet jag. Raido. Okay, tusen takk. Yes. Okay, I'm going to sing a song for you and it's called The Nations of the World. Okay. Yes, and I'm very good. Thank you. Okay, are you ready? Are you ready? Yeah. Okay, here we go. And 1, 2, 3! United States, Canada, Mexico, Panama, Haiti, Jamaica, Peru, Republic Dominican, Cuba, Caribbean, Greenland, El Salvador, Tu, Puerto Rico, Colombia, Venezuela, Honduras, Guyana, Estil, Guatemala, Bolivia, then Argentina, Ecuador, Chile, Brazil, Costa Rica, Belize, Nicaragua, Bermuda, Bahamas, Tobago, San Juan, Paraguay, Uruguay, Suriname, and French Guiana, Barbados, and Guam. Oh, good, eh? Oh, thank you, okay, yes, wait a moment, and... modulation! Yes, very good. And let's go. 1, 2, 3. And Norway and Sweden and Iceland and Finland and Germany now one piece. And Switzerland, Austria, Czechoslovakia, Italy, Turkey and Greece. And Poland, Romania, Scotland, Albania, Ireland, Russia, Oman, Bulgaria, Saudi Arabia, Hungary, Cyprus, Iraq and Iran. There, Syria, Lebanon, Israel, Jordan, Bosnia, Kuwait, Bahrain. Then the last Luxembourg, Belgium, Portugal, France, England, Denmark and Spain. Ah, I'm good. Yes, thank you. Okay. Yes, you really like me. Especially all the girls who wanted to make love to me. Yes. Okay. Modulation! Hey! Okay, here we go. 1, 2, 3! And India, Pakistan, Burma, Afghanistan, Thailand, Nepal, and Bhutan, Cambodia, Malaysia, Bangladesh, Asia, China, Korea, Japan, Mongolia, Laos, Tibet, Indonesia, the Philippines, and Taiwan, Sri Lanka, New Guinea, Sumatra, New Zealand, and Borneo, and Vietnam, Tunisia, Morocco, Uganda, Angola, Zimbabwe, Djibouti, Botswana, Mozambique, Zambia, Swaziland, Gambia, Guinea, Algeria, Ghana. Ha, very fast! Yes, super fast, okay? Yes, but not always begging, if you see what I mean, yes, okay? Modulation! Yeah. 1, 2, 3! Romy, Lesotho, and Malawi, Togo, the Spanish era is gone, eh! Nigeria, Chad, and Liberia, Egypt, Benin, Gabon, Sierra Leone, Nigeria, Gabon, Namibia, Senegal, Libya, Cameroon, Congo, Zaire, Ethiopia, Guinea, San Maragasta, Rwanda, Bangalore, come on! Hong Kong, Abu Dhabi, Japan, and Australia. Greece, Mauritania, then Transylvania, Monaco, Liechtenstein, Malta, and Palestine, Fiji, Australia, Sudan. Thank you very much, everybody. Thank you. Litt av tempo, det er litt sånn Øystein Sunde-tempo, det der teksten der, altså. Ja. Hvem er det som hadde han? Hvem av dere, Raoul? Det var meg, Bård. Det var meg, en Bård, ja. Ok. Ja. Det var fantastisk at du klarte å ikke snuble der. Tusen takk. På fjernsynet. Ja. Og også nå i radioen, da. Ja, det er det.
Har dere en fordelingsnøkkel? Altså det med kombinasjonen av musikk og humor, er det en som tar seg mest av musikk og en mest av humoren? Nei, jeg tar meg egentlig mest av begge deler. Ok. Så får Vegard være med. Det er veldig rørende av deg. Broderlig reiset. Ja, jeg er bare sånn bak scenen. Ja. Jeg er sånn som kommer med kaffe og sånt når jeg skriver sketsjer. Kjempefint. Kjeks. Og improvisasjon, det er jo et nøkkelord for dere. Dere tar veldig mye på sparket. Ja, den teksten tok jeg på sparket. Ja, ikke sant? Det forstod jeg med en gang. Det var jo ikke innøvd i det hele tatt. Ja, men driver du mye med å improvisere? Ja, det på scenen, for eksempel? Nei, vi gjør ikke så mye. Det er egentlig på scenen. Improvisasjon er jo veldig farlig, men det er jo ofte da du får noe sånn sinnssyke gullkorn som aldri ellers oppstår. Ja, det er liksom det å tørre løsrive seg fra tekst. Det er jo ganske egentlig skummelt, men som du sier, hvis det først sitter, så sitter det jo skikkelig. Vi har gjort egentlig litt mer nå på TV, Absolutt Norsk. Da har det ofte blitt litt mer sånn improvisering og sånne ting. Både fordi vi har for dårlig tid til å sette alt, og litt fordi at det er litt kult å prøve det ut også. Ja. Men dere skriver og spiller altså alt selv, og dere må lave noe nytt til hver eneste lørdag. Nå er det 11 lørdager på rad, det har vært noen allerede da, men det må være ganske tøft å vite liksom at det er så mange serier som skal holde på å si, være der og kritisere dere, og, eller eventuelt nyte dere da. Det er veldig tungt på en måte å liksom selge utrolig mange skinn før du skyter bjørn i det hele tatt. Mm. Og det er liksom, du skal levere 11 episoder. Inn den datoen. Klar, ferdig, gå. Trolig bra metafor. Takk du. Bjørn. Ja, bjørn. Sånn at du skinner sånn. Ja. men det er jo, egentlig så trenger vi litt av det presset også for å kunne levere. Så det er jo en fin balanse. Mm. Ja, men det er sikkert viktig det, altså, som en sånn som pusher, liksom, for å komme i mål. Du, dere er blitt kjendiser på et halvt år, og hvordan takler dere det? Det kan ikke være bare. Det er alltid så ekkelt spørsmål. Men, ja, det skjønner jeg, men altså, jeg tenker bare sånn at det har sikkert sine fantastiske fortrinn og sine litt lomske baksider, kanskje. Mm. Ja, det er veldig mange lomske baksider, og hvis du ser på folk i denne bransjen, så er det jo utrolig få som klarer å holde seg normal i hodet når de får litt oppmerksomhet. Mm. Så, jeg tror det er sånn ulemper, jeg sa det feil, unnskyld, ja. Ja, det går greit. Ja, men har dere merket noe til det? Altså, det er lettere å stave navnet sitt av og til. Og folk av og til, sånne små jenter, spør om de kan få autografen. Og det er jo bare kjempevittig, for jeg har jo akkurat sluttet å skrive navnet mitt med blokkbokstav, så det er bare sånn her. Men har det vært et stort innrykk av damer på mailposten deres, for eksempel? Nei. Ikke det? Egentlig ikke. Nei. Du skal nok si at det kommer. Jeg tror det er litt sånn forskjell på akkurat dette og synge Maybe Baby. For det er liksom, du blir med en gang litt tøffere når du synger Maybe Baby, altså. Ja, ikke sant? Det er rart med det. Planer i nær og litt fjernere fremtid, hva er det for noe? Nær fremtid, det er premiere i Sogndal. Sogndal. Ja, det er der dere egentlig kommer fra, men ikke har bodd? Ja. Sånn artig greie det. Ja. Det er foreldrene våre ser derfor. Og derfor var det naturlig å starte turnéen vår da. Og den vil fortsette i Førde og i Kristiansand og Stavanger. Mm-hmm. Og Stord. Og litt sånn forskjellig. Dette er et vestnorsk fenomen forløpig dette her, altså. Ja, vi må jo. Vi kan jo ikke ta helt av. Nei, men du, hvorfor snakker dere bergens når dere kommer fra Sogndal, eller, ikke, eller kunne ha kommet fra Sogndal? Vi snakker ikke bergens, vi snakker... Jo da, det er litt bergens der. Vi snakker idiolekt. Idiolekt, ja, ok. Ja. Et standardspørsmål som alle gjester i Humor Extra får er, hva er livsglede for dere? Livsglede? Jeg vet ikke om jeg har på en måte svart litt på det allerede, har ikke jeg? Jo, men det kan være morsomt med en sånn liten sånn kort oppsummering. Jeg kan fortelle dere for eksempel at Thomas Gjertsen, han svarte Big Brother. Ja, da svarer jeg godt det. Nei, nå finner du på noe mer originalt. Kom igjen da. Grandiosa. Nå er det snakk om å improvisere her. Grandiosa flysimulator. Flysimulator? Ja. Ok. Neida. Men livsglede er sånn helt totalt, det vet jeg. Det er noe å få lov å gjøre på akkurat det du har lyst til.
Ja, greit nok. Og samtidig være snill og gøy. Kardemommeby, altså. Ja. Du, oddsen for at vi kommer til å høre mer fra dere er vel ikke usannsynlig, og jeg vil bare ønske dere masse lykke til videre, og velkommen til Oslo når den tid kommer. Tusen takk.